Spritfylte av hele garderoben for meg selv, da. Jeg skulle ha hatt noen å dele med. Whatever. Uansett, Kim på katta er sikkert kjempe-chill. Ja, altså uten å være dretig tight folk, altså. Se til elevene er litt sportfolk, må jeg si. Nei, dette blir litt som en synlig funksjon. Endelig jeg kunne kjøre over ungdomsskolen, altså. Det var slitsomt. Ja, det kan umulig være noe her skjer her. Det er katta, liksom. Jaså, ja. Så ferskisene tror de slipper noe med lett jogg og kos hvis de begynner på katta. Det er det verste jeg har hørt. Alle mine elever blir atleter. Sånn skal det fortsatt være. Ja, nei, knappsøving da, folkens. Dette faget, det har dere jo hatt på ungdomsskolen også. Og nå skal dere ha det her med meg, Siri, i 3 år. Men før vi begynner vil jeg gjerne høre hvordan forventningene dere har til faget. Vi skal sikkert løpe litt og kaste litt ball og sånt. Og ture rundt midtelven. Ja, det er det vi kaller katterunden, det da. Jeg skal nesten stå og spille bass i skolegården, så vi skal sikkert lære å regne dem med. Ja, jeg har hørt at de leker skikkelig med her, så det kan de ha det. Og personlig så håper jeg at den skriftlige, teoretiske delen vil bli mest vektlagt. Nei, nei, nei! Dette går ikke, dette er videregående, folkens! Håper at jeg klarer å fake.